Simon Says a map. Simon Says. Ingen Vowels. Ingen Strikes. Ingen Strikes. Okay, hurra. Dette er treie. Gul, gul, rød. Skal vi se. Da blir det rød, rød, blå. Gul, gul, rød, rød. Rød, rød, blå, blå. Ok, da er det den der maze-saken. Ok, kortet okay. Er 1-4 og 4-3. 1-4. Trekanten er på 1-1, og jeg er på 6-6. Og 4-3. Er du sikker på at det ikke er 5-3? Nei. For finner han faen ikke. Den andre røde. Nei, vent, skal vi se. 1-4. Og 4-3. Ja. Ok. Og du er? 6-6. Og den er 1-1? Ja. Ok, du skal hele veien til venstre og hele veien opp. Oh my god, med 0,26 igjen! Oh, oh my god, that's a stream highlight. Holy shit. Oh my god.